Ja, velkommen tilbake. Da skulle jeg vise dere denne her ultralave, kompakte feltsenga som vi kan bruke i telt. Dette her fra McKinley sin. Får han også i masse andre varianter. Veier 2,2 kilo. 60 ganger 2 meter var han vel. I 100% polyester. Medfølgende pakkposen din. Og så kan du også... Du får med en slags pose da, så du kan pakke litt ned i, og så kan du lage en pute ut av den. Det er ikke svære greier enn dette her altså. Beina gjør det slik at de blir spent opp da, med tvang, kan du vel kanskje si. Og måten du blir liggende på er jo at du får en slags bue, noe som passer fint for han minstemannen min. Så han ligger litt mer skjermet for å ramle ut da. Ligger oppe fra bakken, ja. Gjør du. Og du supplerer da med da, et liggeunderlag som er isolerende av en eller annen sort. Når du skal ligge på en sånn sette her, så må du ha noe isolerende, ja. Gi på en gummimatte, eller jeg tenkte si skomatte. En Extreme fra Mammut eller Bergans sin modell. Og så... Avslutter du med å på soveposen din. Nå ligger du oppe fra bakken. Kjenner ikke underlaget i det hele tatt. Denne kan du fint bruke inne i teltet ditt. Det bygger ikke så veldig mye. Det er ikke rare greiene her. Her kommer det på noen strammere som gjør at det låser av. Du skal ha på en denne her. Når du skal ha av denne her, så må jeg da dra den litt bak. Dra til med denne. Nå hørte du det klikker. Så kan jeg da dra den tilbake og ta den av. Så enkelt tar den av, og så bretter den sammen. Du skal ha den på, kobler du bare på den ene siden. Du må fremdeles åpne opp, brett den godt ut så du kommer inn i. Legg den på, så drar du den bakover til du hører et klikk, og så går du tilbake. Der står den. Sånn. God natt.